Ja, jeg lærte faktisk at skimma 100 sidor på 20 minutter. Jeg tror ikke ordentlig på det åren. Skyleren har sagt at det gjør man, og metoden virkelig effektiv. Men jeg tror ikke 100% på det, men så gjør vi det så av Skynen, og ja, jeg skimma 100 sidor en hel bok. Vi fikk først en bok, og vi klarer det. Ja, jeg fikk nekka vi fikk at du les. Altså, jeg fikk faktisk rettelig vel vi, hva boken handler om. Kanskje ikke om hun var en grønn kjole eller blå kjole, akkurat tannforstand, men jeg fikk vite, jeg fikk ordentlig vel vi at det var mer enn kona, det var bøten, eller hva på tammet og søgångene, hva problemet, og hvordan jeg løste det, øverstatene, og hvordan jeg løste problemene, og så framveis. Så det gjør man, det var bare, wow! Man tror ikke ikke øyron eller eion tar man oppdaget at det var at når vi tatt lesesbøysen så var det sånn liten test, vet hva man fikk vi, og alt fikk medparten vi. Åren skal jeg være lite så nervøs for. Jeg leser ikke selv kjølte lesere, så jeg var lite så nervøs for om hvis vi leser ordentlig sent og tidene, så blåser det kjøtt. Men så var det jo ikke. Onkel leser setningen og de fleste låser kanskje sin kjøttere, og onkel leser ordentlig kjøtt. Men det som var på en til ødelen, det var at ødel ble slått fram, ødel låser neggkjøttere at han, og vi har brukt metodene. Og i fyrstene, da man trener, så fikk man ikke vi at man leser. Lise kanskje fikk man en spurning grattan, altså man ble jo testet i midtelen for å lese seanse. Men til enda så fikk man kanskje alle spurningene, eller bare en skrevet spurning, og da man leser på vanlige måter, så får man heller ikke alt rett på en av veien. Altså man kan ikke råkne ved at man minnes alt. Så jeg helt det var virkelig en fantastisk eye-opener, som man sier, å gå om noen førskolen. Og om jeg vil dømes være lærere av glaser, eller minneskoene, kampstalle, eller whatever, eller setron til dømes, så har jeg alltid lært meg som metoden, at jeg veldig gjerne vil ha lært denne fra meg, jeg har lært denne til lesende, eller det er jo et veitig skei, så det er kanskje ha lesende, eller helst og glaser kanskje mulig til, men det er en veldig gave hvis man finner sånne metode i studentskolen til dømes. Nå vet jeg ikke om man lærer det, jeg har ikke, jeg minner rundt, jeg har ikke lært det, men jeg har alltid at man burde haft det her og metodene og studentskolen. Som låser bare, wow, det bare finner det vi beina ved, altså, men det er sånn det man skal trene. Men hvis du har akkurat du skal lese noe snakvendt, eller lese opp til store fonter, eller til noe tilfær, så kan det virkelig vimmelde det. Hvis det er sånn et lower tekster til du skal lese, eller lower oppskått, eller om det er akkurat mer innviklet, så er det sånn at du faktisk ikke vi. En lower tekster tar det til dem så er det viktig om du sender kan, eller skal, eller sånne detaljer for du kan ikke ordentlig vi, men hvis du leser en tekst, så kan du kjøtt lokalisere hver, og du skal være inn og lese mer, og du får høvestattene i tusen du leser, sånn bok, til noen kompendium som du skal lese. Du får simpelthen høvesideen vi. Vi velkommen og Sky og kjødlesing, du er ordentlig velkommen.